Jeg tror det veldig mange damer i min alder som kjenner seg igjen i det å få søtsug. Det helt naturlig at det skjer, og det ganske slitsomt å gå rundt og ha det søtsuget. T-Zero, det ikke bare at den gjør godt, men den smaker også kjempegodt. Og jeg føler at appetitten regulerer seg. Energinivået mitt, det mye mer stabilt. Så da har jeg anbefalt det til alle jeg kjenner faktisk.